På mandag ble drømmen om OL i Tromsø knust en gang for alle. Men, kjære nordlendinger, når jeg nå retter blikket mot dere fra min posisjon her nede i det velstående Sør-Norge, ja, så er det fordi dere har min fulle sympati. Jeg skjønner at det må ha vært jævlig vondt for dere å få døra fra Idretts-Norge smelt så ettertrykkelig midt i trynet, og å få taperstemplet så til de grader meisla inn i panna, mens hele landet står og ler av dere. Det er ikke moro. Vi skulle få OL, vi skulle få infrastruktur. Nå har vi ingenting. Er det urettferdig, eller er det ikke? Selvmordsstatistikken har jo alltid vært skremmende høy opp hos dere, og at det nå kan bli satt noen nye rekorder utover vinteren, er det liten tvil om. Da blir det spennende å se om den utrolig ramsalte og selvironiske humoren deres dere påstår at dere har, kan greie å holde denne dystre utviklingen i sjakk. Jeg skjønner at dere akkurat nå har lyst til å skjære halsen over på idrettspresident Tove Paule og henge det skrukkete huet hennes på en påle ved Ishavskatedralen. Og det synes jeg kanskje dere skal gjøre også. Men husk at dere fortsatt har en venn her i hovedstaden, nemlig meg. Jeg vil bare si at jeg er flau over mine landsmenn her nede akkurat nå. For hvordan kan man unngå å føle medlidenhet med en så utpint, skakkkjørt og vanskjøttet landsdel som Nord-Norge? Der innavl, fyll og finnehandel er de eneste lyspunktene i en ransvart hverdag. Der trygdemottagere fyller ut lottokuponger og spiser seg mette på rullings, mens koldbrannen eter seg oppover leggskinnet på dem. En landsdel der limsniffende bønder står ute i 20 minus og borrer seg gjennom tæla med trykkluftbor for å få sådd potetene sine, omgitt av tungt deprimerte kuer som beiter sneiper i brøytekanten. En landsdel hvor ungjentene desperat forsøker å demme opp for fraflyttinga ved å la seg besvangre av byens eldre menn i bytte mot kontantkort til mobilene sine. Dere fortjener virkelig de 30 milliardene, ikke minst som en takk for alle de årene dere har stilt dere til rådighet for å ta støyten ved de stadige atomlekkasjene fra Russland. Jeg ble faktisk overrasket over at dere ikke greide det kunststykket å karre til dere OL-milliardene. Dere har jo tross alt årelang trening i å lirke offentlige midler over polarsirkelen. Ikke minst reineierne deres er svært drevne i å skaffe seg statlige overføringer. Reinsdyrflokken ble tatt av kråka. Jeg vil ha erstatning, og kanskje også litt erstatningstilskudd, og litt tilskuddserstatning. Men noe av det virkelig triste med at dere ikke fikk OL i denne omgang, er at vi sannsynligvis går glipp av tidenes åpningsseremoni. Jeg ser for meg arenaen fylles opp av synkronfulle samer som raver rundt før de detter sammen på bakken og utgjør de olympiske ringer. Mens restene av Berlevåg mannskor kommer glidende inn på et teppe av toppdresserte kongekrabber. Hvorpå det hele avsluttes med at Oluf kommer rallende inn på stadion med skinnlua i full fyr og forteller dårlige vitser på alle verdens språk. Før den olympiske ild tennes, mens titusener av høner dyppet i bensin skytes ut over byen og dette fresende ned i Tromsøysundet. Denne fantastiske opplevelsen har vi nå sagt nei til. Men jeg lover at jeg skal gjøre alt som står i min makt for at vi skal få til et eller annet opp hos dere i 2018. Om ikke OL, så i hvert fall kanskje NM i skiorientering, eller kanskje ikke akkurat det, men i hvert fall Grete Weitz-løpet, eller i hvert fall et heftig lokalløpegjør i Kinasjakk. Det må vi kunne få til. Så, kjære nordlendinger, fortsett å trene kongekrabbene, og hold liv i Arthur Arntzen. Vi ses i 2018!